gi ordet til utenriksministeren til en kort kommentar hvis du greier det. Det blir ikke siste gang du får ordet, og så slipper vi til salen. Kan bare tegne dere. Nei, altså hvis meldingens eneste resultat var disse to kommentarene, så synes jeg det har vært en god investering. Så takk for at dere har lest så grundig og har gitt gode kommentarer. Jeg vet dere også kommenterer til Stortinget, så til komiteen, og det er bra. Begge deler er velkommen, og jeg vil jo ikke kommentere alt dere har sagt. Jeg tror at vi da på en måte har nå flyttet oss inn i et sentrum hvor vi sier at det er legitimt å snakke om interesser. Jeg er ikke enig med Jannes etter hvert veldig sånn teoretiske formuleringer om at det ene og det andre, altså det var flere apologetiske ting. Jeg tror i ditt verdiunivers er apologi en viktig dimensjon av å få livet til å gå opp. Det er mindre viktig for meg, for jeg skal på en måte fremover, og jeg har ikke så følelse til at vi bare skal unnskylde oss, men det skal jeg ikke bruke tid på her. Men jeg opplever at vi sier veldig tydelig at det å ta interessevalg er også verdiorientert. Hva som er i min interesse er ikke et realfag anliggende, men det er også et verdi anliggende. Hvordan vi forvalter våre energiresurser, hvordan vi forvalter våre finansressurser, hvordan vi deltar i FN, det er mennesker med kjøtt og blod som tar prioriteringer. Og du og jeg vil kanskje ta andre valg ut fra ulike politiske standpunkter og hvordan vi definerer interesser. Så vi må ikke tro det slik at interesser er noe vi bare kan line opp og forholde oss til i utenrikspolitikken. Der ligger politiske valg bak det, og det som driver oss i politikken er verdier. Men dette er en interessant debatt, spennende om det. Jeg har prøvd å tydeliggjøre det i inngangen til del 2, for de av dere som har lest, dere ønsker å lese, og så håper jeg dere vil finne interesse rundt det. Et liten kommentar på det som gjelder Afghanistan. På ingen måte nedvurderer den militære delen. Og derfor har jo også denne regjeringen holdt et høyt nivå på det militære nærværet. Det er økt siden den forrige regjeringen i antall og i kroner. Men jeg bruker forsvarssjefens ord. Den militære delen her er skjoldet, men sverdet er det vi kan få til på den sivile områden. Også for å sikre at Afghanistan ikke blir hjemfallssted for Taliban. Og det årene har vist er at den militære strategien fra verdens viktigste militærmakt alene ikke har klart å knekke den bevegelsen og det fenomenet. Tvert imot, dessverre, og kritisk, farlig, utfordrende. Derfor så må vi ha en klok militær strategi for å demme opp, slå tilbake, holde nede. Det som var Mumbai, London, Madrid, Washington kunne også vært nærmere oss, helt inntil oss. Det er viktig. Men for å bygge noe som er varig, så må også afghanere settes i stand til å styre Afghanistan. Og derfor må vi få en debatt på kapasitetsbygging, afghanernes egen kapasitet. Det er en sak Norge har gått tungt inn i med denne regjeringen. Jeg vil ikke si at den andre regjeringen ikke gjorde det, men jeg var ikke ansvarlig da. Men fra dag 1 så har vi arbeidet for å vri den dagsordenen. Ja, ISAF skal være sterke, men vi må gjøre mye mer og mye bedre koordinert på det sivile området. Ellers så lapper vi bare på et eller annet, og så blir det dårlig resultat av det. Jeg synes jo Vidar Helgesen brukte ordet snedig. Ja, det er ikke alltid dumt å være snedig når man skal frem i verden. Din gjennomgang, altså du sier det mangler prioritering. La meg komme tilbake igjen til det. Prioriteringene for denne regjeringen ligger i Soria Moria-erklæringen. Og det kommer en ny prioriteringsliste når vi har vunnet valget. Og denne stortingsmeldingen legger grunnlag for hvordan vi kommer til å prioritere. Nordområdesatsingen kom ikke å fortelle at vi ikke har prioritert et tungt område i utenrikspolitikken. Som også med denne regjeringen, i motsetning til den forrige, tar nordområden inn på land og ser utenriks- og havpolitikk i sammenheng. Vi har på nedrustningsområdet, som meldingen snakker om, definert at på det området er det mye ikke vi kan gjøre noe med. Men vi kan altså drive fram en konvensjon for forbud mot klasevåpen. Det er en rolle Norge kan ta. Vi prioriterte den, vi satt et mål, hadde en strategi, og vi kom i mål med det. Vi er ikke endelig ferdig med det, men vi har jobbet ut fra det. Så det Vidar egentlig gjør, det er å si at på de 6 prioriterte områdene går EU gjennom hele veien. Ja, hvis jeg hadde vært så velformulert, så ville jeg kanskje holdt en innledning langs det. Det er 6 prioriterte hovedområder i del 2, som skriver om nærområdene, energiinteressene, klima- og miljøinteressene, internasjonal rettsorden. Det er store, viktige overskrifter med resonemanger under. Ut fra det prioriterer vi. Og det er det jeg sier, at det å skrive denne meldingen, at som et resultat av denne analysen, så vil Norge være mindre engasjert sør for Sahara.
Norge vil legge mindre vekt på deltagelsen i IMO, eller mer vekt på deltagelse i WHO. Sist, dette med EU. Altså, alle land har sine ting. Alle land har sitt. Alle mennesker har også sitt. Vi er snodige på sett og vis. Det som jeg har kommet til, som er like tilhenger av norsk EU-medlemskap som dere to. Du også, ikke sant? Ja. Det er jo at og jeg er like med det i dag, men jeg er på en måte, jeg henfaller ikke til en sånn sorgprosess hvor jeg sier at fordi vi er så rare og ikke er det, så kan vi sette oss tilbake igjen og bli apologetiske. Nei, da får vi stå opp hver morgen og si at sånn er vårt land skrudd sammen. Vi har to ganger ni folkeavstemning satt nei. Og det er veldig tungt å være politiker og vise at du har en folkeavstemning bak deg hvor folk har avgjort. De har sagt nei to ganger. Det er en tung føring i et demokrati. Og det er ikke tenkelig regjeringsalternativ her vi i dag står, som ville sagt vår regjering går for medlemskap i EU, søknad og innmeldelse. Vi er ikke der. Kanskje kommer vi der en dag. Men jeg har ikke tenkt å vente på det med å ha ambisjoner for hva som er viktig for Norge, hvordan vi kan påvirke. Og det vi ser i EU, ja, på sikkerhetspolitikken så er Norge mer integrert i samarbeid med EU enn flere EU-land. Deltar i oppsett og så videre. Og jeg har sett på område etter område. Det avhenger av hva vi har å komme med, hva vi har av innflytelse, så kan vi faktisk bidra. Det vi ikke får er selvfølgelig medbestemmelsen, deltagelsen i organene. Det mener jeg tungtveiende argumenter for. Det mener ikke norske folk. Det mener ikke, det er ikke der flertallet ligger. Men mulighetsrommet er allikevel stort, og det handler også om å prioritere. Det er å bruke de mulighetene vi har, og sette oss mål, som Janne sier, ha strategier, ha en verktøykasse, og så en plan om hvordan vi skal komme dit. Da er det flere som har tegnet seg, så nå tar vi noen spørsmål, korte spørsmål. Altså jeg tenker hvis dere kort sier hvem dere er selv for at jeg gjør det, og så kommer dere inn, og så ser vi hvor mange runder vi får til. Og så setter jeg veldig pris på at hvis det ikke må gå, at det blir sittende, for ellers er det veldig forstyrrende for de innlederne som er der. Det var jo ikke så veldig lenge. Men da tror jeg det er der først, spørsmål. Øystein Tunsjø, Institutt for forsvarsstudier. Jeg vil først takke Civita for et flott arrangement og for at utenriksministeren stiller og deltar i diskusjonen her. Mitt spørsmål dreier seg om prioriteringer i norsk Kina-politikk, om ikke pendelen bør dreies mer mot realisme og idealisme. Vi har vært gjennom en prosess hvor vi har fått UDs Kina-strategi, langtidsproposisjonen til forsvaret og nå stortingsmelding 15. Konklusjonen er at Kina blir viktigere og viktigere. Du snakket ikke om det i ditt innlegg i dag. Men det er selvfølgelig også feil å sammenligne med USA, EU, NATO og så videre, men Kina nevnes 123 ganger i stortingsmeldingen. Jeg vet ikke om du er klar over hvor mange ganger USA nevnes, men det er 129. Det er veldig overraskende, og det er slående. Og det står som en kontrast. Og hvis utviklingen er slik at Kina blir viktigere og viktigere på stadig flere områder og gjennomstyrer norsk utenriks- og sikkerhetspolitikk, som det også skrives, så lurer jeg på om det ikke er nødvendig å omprioritere i utenriksdepartementet slik at flere jobber med sikkerhetspolitiske spørsmål og Kina i UD. Det andre går på idealisme og realisme. Stortingsmeldingen hevder at globaliseringen visker ut skille her. Jeg mener at det er feil og at skille fortsatt er fruktbar, og det er også fruktbart for å kunne omprioritere i for eksempel Kina-politikken. Poenget er ikke nødvendigvis at vi skal slutte med MR-dialogen overfor Kina, men at man kan ta noen ressurser derifra til for eksempel andre områder som sikkerhetspolitikk. Da kan jeg spørre for eksempel hvor mange jobber med MR-dialogen i UD i dag, og hvor mange jobber med sikkerhetspolitiske spørsmål overfor Kina. Helt til slutt, ikke bruk MR-dialogen, det er et råd. Ikke bruk MR-dialogen som en utvidet plattform for en sikkerhetspolitisk diskusjon med Kina. Snakk sikkerhetspolitikk med de som kan sikkerhetspolitikk i Beijing, og jeg oppfordrer regjeringen og utenriksministeren med UD og FD i spissen til å etablere en parallell strategisk og sikkerhetspolitisk dialog med Kina, som legger til grunn et skille mellom idealisme og realpolitikk. Ok, flott, takk skal du ha. Jeg har flere til korte spørsmål. Da er det deg, forstå. Ja, Rebecca Bård fra Europa-bevegelsen. Takk veldig for en sånn visums veldig god melding.